Velkommen til tirsdag. Klokka så mye som 19.03. Det vil si at det ganske revolusjonerende sent å starte dagen på. Nå skal det sies at vi ikke har startet dagen riktig så sent. Neida, vi har plaget oss mellom... Vi har plaget oss med alt imellom himmel og jord, det jeg prøver å si. Og vi får kanskje filme noe av det i morgen. Men mer om det når morgendagen kommer. Med det samme vi i åpningsfasen her, og Anne Sudra i bakgrunnen, så tenkte jeg skulle benytte anledningen til å si tusen hjertelig takk for alle nye subscriberer og viewers som vi har fått. Kjempeartig å se, og ja. Tommel opp her. Jeg får egentlig ikke lov til å prate før han har snudd seg. Jeg trenger egentlig ikke snu, men det eneste jeg trenger er å se på dette, bare ta kameraet sånn, og så det er jo nesten helt vanvittig. Men her står du med middagen. Her står jeg med middagen. Du har litt rønne forsenket den også, som alt annet i dag. Ja, vi skulle egentlig ha noe helt annet, men ti høyverk, sånne ting, like annet middag, lefring middag. Ja, for middagen i dag er kapp noe. Ostepanetta av kylling fra Rema 1000 på burgerbrød. Heimbaka sådan, og det de siste to burgerbrødene vi har. Kanskje så... det manker litt ekstra rå mayonnaise. rå løk til meg, dog. Du kan få litt ekstra rå mayonnaise hvis du vil. Nei, jeg klarer meg uten rå mayonnaise, men rå løk har vært veldig greit å knaske på. Jeg er ikke sikker på hva det var for noe, men hun sa at jeg fikk beskjed om å slå på kameraet igjen. Og det er bra da, for at jeg har ikke slått av mikrofonene. Jeg ser det ordet her. Kanskje hvis jeg gjør sånn, for at det kameraet her kan enten fokusere på meg, eller så kan jeg fokusere på løken. Se, okay. Det er resten av den halve løken som jeg skjærte opp for å ha på de forrige gang. Rå løk er fantastisk godt, og ikke minst det er fantastisk sunt. Så jeg skal sette meg ned og knaske i meg litt løk, og så kommer vi på den igjen. Klokka er blitt 19.22, og maten er kommet seg på bordet. Ja. I form av en panettburger. Ja, men de er jo krute gode. Ja da. Mer eller mindre. Altså, de er greie, det er bare akkurat i dag. Jeg har noe huvverk, så alt er bare næ. ja, det er ikke det enkleste å ha huvverker i verden. Nei. Det er sikkert og best. Spesielt ikke når ventilatoren står og durer rett alt med huvet. Nei, det er sånne lyder. Jeg vet, jeg husker ikke det lenge siden, men jeg hadde huvverk, og da skulle du vaske opp. Og så stod vattnet og ren, og hyl og ul, og så høres det ut som et helsikest damplokomotiv som står inn på kjøkkenet, vet du. Men vi skal et, og så skal vi se på oss selv. Ja. Denne gangen er vi kommet til den 12.3.2023. Og da står det romantisk middag for to. Ja, det ble med den ene gangen. Ja, det er jo sånn det blir. Jeg husker ikke helt hva, om det var mattermos eller ikke i svarte det var vi hadde med. Altså. Jo da. Ja, for jeg ser vi har laget bål og gode greier. Jeg ser det vinter og fly. Vi hadde med mattermos med polsegryte fra Rema, og så laget vi oss et lite kvestbål som vi satt og hev grannkvester på i hund og gav. Det kan jeg ikke huske det i det hele tatt, men det begynner jo å bli jo snart et år siden. Ja. I hvert fall, vi får ta og se det her, og se om vi får freske opp litt på hukommelsen, så kan vi på den igjen etterpå. Der var vi plutselig ferdig med maten, og vi har sett et par episoder av oss selv. Det begynner å bli en stund siden det da. Jeg har sott på kontoret her, gått gjennom noen greier på maskinene. Har også notert litt i den boka her, som det var veldig mye gjenskjønn i serien. Jeg må ligge og smugse her, for at hvis kameraet får øve på meg, jeg forklarer hvordan det er i hvert fall. En redigeringsbok, som jeg har skrevet opp en hel masse greier i. Med sånn keynote-skrer, bulletins. Skal jeg prøve å lete? Cheat sheet. Det kan være akkurat samme svarten. I hvert fall så er jeg ferdig med alt jeg er på kontoret. Og bra er det for deg at det begynner å bli på tide å komme seg i seng. Ratata, kan du komme hit? Nei. Han skal ligge midt i veien, og jeg vet ikke hva det er for noe med katte. De har en bizarr fascinasjon. Jeg skal gå i den retningen der nå. Og han klarer på et eller annet slags finurlig vis hele tiden å være 100% optimalt i veien. Det er som om han er designet for å være i veien. Skal vi se, nå skal jeg gå denne turen her. Det er dumme å gjøre. At jeg må gå sånn her, så må jeg gå sånn, og nå er det kommet en katte til her. Men hun er ikke riktig så mye i veien. Nei, hun kjenner seg dit. For jeg skal fortsette bort gjennom veien der også.
Det slår altså ikke feil. Sånn, men nå tror jeg har traversert mine feltet med katteleker og ikke minst katte. Og her sitter du, for du har også noe du holder på med mens jeg er på kontoret. Jeg har en hel masse jeg holder på med. Nummer 1. Ja. Og vis frem den her om. Jeg slender ikke nummer 2 så, for de lukter. Nei, nei. Jeg fikk noe fancy til jul. Ikke et skarnøste. Det bare kom flygende slag med. Også kjent som en katteleke her omkring. Harry Potter Collection. Jeg fikk hele samlingen med alle 7 bøkene. Da var du heldig, og du er nesten pløyet gjennom det. Jeg er ferdig med bok nummer 1. Og så begynte jeg på bok nummer 2 for et par dager siden. Så, så vidt bladde et par sider, og så er jeg nesten ferdig med alt. Skal vi ikke prate om det? Er ikke det ganske bra, da? Jo, jo, skal vi se. Så nå skal du lese opp noe, eller? Ja, de driver på å teorisere om basilisker og sånt. Og du har de selvsagt på engelsk. Ja, det er jo klart. Må de på engelsk. Max snurp. Humlesnurr. Slur. Det høres ikke helt rett ut. Nei, det er en merkelig greie. Det er ikke det. Jeg fikk også en annen bok til jul. Klump og lumpe, turstrekk 2. Jeg har seklet på den lenge, for det er den av Klump og lumpe-bøkene som har flest voksenoppskrifter. Av de gamle bøkene. Det er det. De gamle bøkene. Og så har jeg strekket i hodet ifra den. I fora hodet. Så er det liksom dobbelt så tjukk. Det er jo ganske bra da. Ja. Kanskje det er en bra tur, Huve? Ja, og så synes jeg det var så fin i blå, og så hadde jeg litt oransje restkans. Jeg gang med i tell. Du vet, hvorfor strekk en når man kan strekke flere? Når den ene ligger en annen plass, så kan du bruke den som ligger på den andre plassen. Ja, da så skal jeg ikke beholde den. Nei, jeg kan jo også. Men den begynner vel bra? Ja da, det tror jeg. Det blir spennende å se når du er ferdig med den, og vi kanskje en gang i tiden kommer ut på tur. Men vi har noen turer som vi er nødt til å komme oss på. Vi skulle vel ut denne veka, men så begynte det å regne, og så ble det jarholka ute. Ja. Altså, det er en ting å gå hvis det er bare litt glatt, men skikkelig... Vet du hva? Det var varmere i dag enn det var flestparten av dagene i første halvdel av juni 2023. Men det var et eksepsjonelt år. La oss håpe at vi ikke får en repetisjon på det. Ja. Men det var bare sånn... Sør på, så fryste de seg holdt, for der var her sånn junitemperatur. Ja, ja, ja. Tomt der. 4,6 grader ute nå. Ja, ja. Det er vilt. Men du skal se at vi har hatt en lang kuldeperiode. Ja, siden oktober eller noe sånt. Ja, og hva glatthet angår, så tror jeg faktisk det alltid har litt birolls jeg kan ta smelt på nå. Og vi ser at det er... Bakken er ikke så forferdelig ille. Jeg vet ikke om vi kommer oss til bakken enn jeg kanskje snakker der borte. I hvert fall så er gårdsplassen totalt isbelagt. Mest for at vi har en helsikes kilde som kommer opp og smelter og fryser og smelter og fryser og smelter. Det blir veldig høyt der, så vi bare blir kvitt igjen snyen. Og, bare skru et par uker tilbake og sånt, så ser vi at bilen vår har en endelig vinterdekk. Så vi står bokstavlig talt og spinner inn kjørselen. Helt enig når vi skal plages med. Ja. Hva var det du sa han heit for noen i en av de karakterene i denne bøkene på norsk? Han humlesnur. Humlesnur? Dumbledore. Nei, så egentlig sa han en trønder fra Hummelvik. Det var det første. Hummelvik? Ja, rett i Trøndelag. Og så har du professor Max Snurp. Det hørtes ut som... Mekanikal. Det hørtes ikke trøndersk ut. Nei. I hvert fall, alt av Harry Potter, strekking og glatte innkjørsler til side, så skal vi komme oss i seng, før det blir absolutt alt for sent, og så skal vi komme oss opp tidlig i morgen, for vi... plages med absolutt alt. Og i dag er ikke så mye det at vi har plagget det som om at vi har ventet på ting. Og den tingen bør komme i morgen. For jeg har hatt noen fantastisk heftige diskusjoner med logistikkfirma her til land. Så jeg ser ikke noe mer enn det. Og så ser vi hva som skjer i morgen. I hvert fall, for da kan jeg liksom fortsette her en greie. Bare ignorere alt jeg sier. Det vi skal gjøre nå er å komme oss i seng, og så skal vi kakke på den igjen i morgen. Med det så sier jeg bare godnatt. Takk for at du så på, og vi sees igjen.